litt over 11. Vi går 11. Du, nå kler vi oss. Det er noe jeg vil fortelle. Jeg har aldri sagt det med noen. Jeg vet ikke om jeg kommer til himmelen. Hva? Du hørte det vel? Ja. Nei, men nå må jeg hjem igjen. Hjem igjen? Ja. Får ikke an å være der. Og kunne sagt flere ting. Nå trenger ikke si det nå. Kan se det en annen gang. Det en foss der borte, som har bygd opp en berg av isinkriser. Det sier det ser ut som et slott. Midt inne i slottet, så det en skog med stammer og greiner av is. Her tipplet vattnet ned. Hva gret det for? Hva som er det bedre med henne i dag? Har ikke sett henne i dag.